Siri Yvonne Taraldseth, du har åpnet egen frisørsalong, 20 år gammel. Hvordan har du fått til det? Nei, altså det jo bare å stå på det fra man finner ut hva man vil. Og, ja, det går jo bare veien derfra. Det ikke så mange 20-åringer som tør det du har gjort. Nei, men man må jo satse, og jeg tenker som så at hvis man feiler, så har man mange år å bygge det opp igjen på. Hvis man gjør det i en ung alder. Laila Marie Reiertsen, stortingsrepresentant for Fremskrittspartiet. Du er opptatt av ungdom mellom 18 og 24 år som faller utenfor arbeidslivet og blir arbeidsledig. Hvorfor det? Nei, bakgrunnen jo det at jeg ser jo i forhold til arbeidsledighet, så denne gruppen her, den går for lite ned. Det bare et par stykker hver måned som liksom kommer ut i arbeidet. Og vi hører jo om alle disse dropper fra videregående skole, og vi ser landet rundt oss har et kjempeproblem. Og jeg ønsker å bidra i forhold til at ikke vi kommer i sånn situasjon, og da må vi gjøre noe nå mens det sånn som det Du har besøk av Laila Reiertsen fra Stortinget i dag, og hun er veldig opptatt av den gruppen mellom 18 og 24 år som da faller utenfor arbeidslivet og blir arbeidsledige, fordi at de kanskje ikke har funnet ut hva de vil drive med resten av livet og sånn. Hva vil du si til dem da? Nei, egentlig bare at de må tenke seg nøye om før de velger, og at det veldig lett å falle ut hvis man velger noe man ikke interesserer seg for. Er det mange som velger feil, tror du? Ja, det er veldig mange. Jeg har veldig mange venner og bekjente som har valgt feil helt fra starten av. Og da ender de opp på NAV og egentlig ikke vet hva de vil ut etter det. Men betyr det at man egentlig har litt for kort tid å bestemme seg på, da? Ja, jeg synes det. Jeg synes at 10. klasse er alt for tidlig. Du er jo ikke moden nok til å ta et valg om hva du skal drive med resten av livet ditt når du går i 10. klasse, men jeg. Hun sier jo at hun kjenner jo mange som har droppet ut av videregående skole, eller som nå er arbeidsleder fordi at de ikke vet hva de vil bli for noe enda. Har man for kort tid å velge dette her? Må man bestemme seg for fort? Ja, det jo også nok en stor grunn. Og da må en kanskje få lov til å bruke litt tid på det. Men jeg tror ikke du kan gå den veien alene. Da ser det ikke ut som det den beste løsningen. Du må ha hjelp underveis og bli veileder på rett måte. Du startet salongen her i oktober. Hvordan har det gått da? Ja, det har gått veldig bra faktisk. Masse nye kunder og mange gamle som har fulgt med fra læretiden min og fra hjemstedet selvfølgelig. Så du har tro på at dette blir en suksess? Ja, jeg har tro på det. Men man skal jo aldri være for sikker. Hva burde man bruke sånne eksempler som dette her til, da? Denne salongen her til? Altså, så jeg sa til deg også, har du blitt spurt av NAV, for hun har jo vært innom NAV, har de brukt deg i annen fora til ungdommen selv? Jeg møter deg på deres plan og forteller om hvordan du gikk frem og hvordan du har klart dette her. Hun er jo ikke blitt kontaktet, men det er en måte å gjøre sånne ting på. Og flere andre unge som har fått det til, at vi bruker det i sånn sammenheng, det etterlyser jeg veldig. Ikke minst også å snakke med de unge selv på kanskje en mer sånn individuell måte, at du går litt mer inn på dem og blir kjent med dem. Hvordan er det å være arbeidsgiver, synes du? Det er veldig interessant, spennende, men det kan være tøft i tider også. Det er mange utfordringer og mange regler man ikke kan, selvfølgelig. Man lærer noe der også, å være administrator på en måte. Ja, du lærer noe nytt hver eneste dag, og du lærer å kjenne mennesker på en annen måte, og så er det å gå inn i forskjellige roller. For i det ene øyeblikket er du frisør, og i det neste så er du sjef. Ikke sant? Eller også venninne og sjef. Det også kan være veldig vanskelig. Hun driver jo for seg selv og er kjempeinspirasjon for alle andre. Det bør i hvert fall være det. Men jeg tror nok det handler litt også i forhold til skolesituasjonene. Folk blir skoletrøtt og lei. Vi må gjøre noe annet i forhold til å se enkeltmennesker. Og der har vi nok sikkert gjort for lite. Så kanskje bør vi kanskje dra inn mer av næringslivet, mer av de andre organisasjoner og sånt i forhold til skolene også, og gjøre det litt annerledes. Tenk litt nytt. Hvorfor heter det La Bonita? Jo, jeg fant egentlig ikke på noen navn. Alle frisørsalongene, det heter enten hår eller navnet til frisøren, og så frisør etterpå. Så ville jeg ha noe som var litt mer spesielt, og siden jeg ikke skulle ha en ren frisørsalong, så måtte jeg jo finne på noe som på en måte sa noe om alt, men samtidig ikke så jeg låste meg. Så da hadde jeg en venninne som studerte spansk, som da fant på La Bonita, som betyr den vakre, eller altså, som i skjønnhet da. Så det synes jeg omtalte oss ganske bra.